Hallo, riktig god morgen. God morgen, hvordan går det? Går det bra? Klokka er nå klokka 7 på morgenen. Ekstremt viktig og ekstremt deilig å stoppe tidlig igjen. Dette er sånn veldig mye. Dette er så viktig å få i gang igjen. Det å stoppe tidlig da. Og da tenkte jeg, nå er det høstferie, og det er deilig. Og hvorfor ikke starte da? Så i dag, planen i dag, det er å dra på Sosorexia klokka 7 nå, 7.30, trene fra 8 til 9. Ja, 8 til 9. Så da får jeg god økt i dag tidlig, og så har jeg lang dag i vente. Og da kan jeg gjøre noe litt mer annet da. Det er ikke dårlig det, eller hva? Det er ekstremt viktig, altså treningen for min det er veldig viktig for meg. Fordi det hjelper mye med humøret mitt, og det hjelper mye med selvtilliten min, og da får jeg godt, da får jeg bra selvbilde av meg selv i løpet av dagen da. Og treningen er veldig viktig for meg. Så jeg har ikke trent godt i september, og det er veldig kjipt, så jeg må ta igjen det. Trener bare en, to, tre økter eller noe sånt, og det er ikke bra i det hele tatt. Så jeg må bare få i gang rytmen på trening da. Så nå har jeg kuttet et par økter på Rexia, det jeg gjør, fordi jeg er litt, ikke redd, men nervøs for å gjøre noe feil på noen av de apparatene. Så da kutter jeg ut sånne mye vekter da. Så kjører jeg litt sånn vanlig styrke, altså mageøvelser og ja, armer og push-ups og sånne ting, sit-ups og sånne ting da. Med tau og sånne ting. Altså, ja. Ellers er det ikke så mye å gjøre det på dagen. Jeg må på meny og kjøpe meg lunsj. Og så skal jeg chill, egentlig. Så i dag er det veldig digg og veldig viktig nå å få brukt med å stå opp til igjen. Det skal jeg gjøre nå hele høstferien. Så det skal vi gjøre bra. Så nå skal jeg bare spise frokost og gjøre meg klar. Så snakkes vi når jeg ferdig, og så begynner jeg å rushe videre. Ok, er det greit? Hva har du gjort i helgen? Har du gjort noe interessant i helgen? Forresten. Fortsett å henge med. Dagen er ikke ferdig, så ja. Jeg føler meg på sosiale medier imens når du venter på neste tid jeg kommer på her. Ok, er det greit? Bare henge med, så snakkes vi om ikke alt for lenge. Ok? Ha det bra! Yes, hei alle mann! Da er jeg på tiden da på Sosorexia. Klokka er nå 7.37. Og det er fin timing, så det blir bra. Jeg viser ikke øvelsene jeg gjør i dag på Sosorexia da, for det er det jeg må vite hvordan det skal gjøres, og jeg må vite at det ser bra ut, eller ser bra øvelse for min del da. Og jeg må bare få det inn i hodet, og så da kan det etter hvert at jeg viser da. Så ja. Jeg tenkte å trene en time sti, 8-9. Og så må jeg på butikken handle litt for uka. Og så, det er det som er planen nå til jeg er hjemme igjen. Ok, det høres greit ut. Gjerne følg meg videre. Dagen er ikke ferdig, så heng med, ok? Bare heng med. Dagen er ikke ferdig. Det er greit. Vi snakkes når jeg er hjemme igjen. Ha det bra.
Trent er ganske rolig I dag. Enkel, simpel dag, men kjørte litt ekstra på teknikken og brukte god tid på det da. Så jeg kjører veldig bra nå. Jeg var veldig siden, men jeg føles godt og det føles rett på veldig deilig egentlig. Så det derfor jeg trener da. For å få en god følelse og få en bra selvtillit og bedre selvbild av meg selv. Og det det jeg skal jobbe med litt av denne uken her. Nå det høstferie. Det bra sang. Klokka nå 9.32. Det en god økt. Kjører en god timesøkt. Jeg må på leksia 8. Tredje startet jeg økta min 8.30, så jeg har vært på meny og handlet, som dere ser der. Men det etterpå. Nå tenkte jeg egentlig hoppe litt I dusjen og dusje og... Ja, bare dusje egentlig. Så bare heng med videre, ok? Jeg straks tilbake. Yes, sånn, hei. Da har jeg kommet ut fra dusjen. Ekstremt deilig å ta en kald dusj. Jeg føler meg veldig fresh og klar. Nå klokka 10.39. Det jeg tenkte nå å chille og slappe av og se på en tv-serie. Den nye favoritserien min som heter You. Jeg tenkte å se på den nå. Så det jeg skal gjøre nå å rydde med hånda. Og så lage det jeg har kjøpt. Ikke laget, men varmen litt og sånne ting. Så Are you ready? Here we go. Vi setter I gang. So I did what I had to do to help you. Hey,
It's been 3 days since our first kiss, and I have to say, things are looking pretty good for us post-Benji. If you could only watch one movie for the rest of your life, what would it be? Beverly Hills Cop. Really? Oh yeah, dead serious. Okay, a bite, enlighten me. Well, it's funny, but the danger feels very real. It checks all the boxes. What's yours? What's your forever movie? I have to go with Pretty in Pink. Invisible townie girl swept off her feet by the one guy who really sees her. It's a little on the nose, but I love that movie. I'll be that guy, the one who sees you. You deserve that after Benji. So, your old girlfriend that girl at Beach's party was talking about? Candace is all? It's customary. The inventory of past heartbreak. I want to know. But Candace, I'm not sure how to tell you about her yet. It's too soon, Beck. I mean, I'm an open book, but it's the old story. Just thinking you're right for someone, and you're not. I got about a dozen of those. Mm. Maybe sometime over a drink. Or 10. Yeah. 10? 10. Give or take. I want to come in, I do. But I'm gonna make us wait. You're worth waiting for. Besides, right now I have something rather pressing to deal with. Grab and go? Really? Townie pie? What the f- You're dead to me, Benji. Dead. You're finally moving on? And now that you've dealt with Benji, it's time for me to do the same. Let's go! See, it. How exactly does one get rid of a body? I can't just Google this kind of thing without creating a pretty damning evidence trail. So, I turn to those I trust most for tips. King, Carr, Franz, and Flynn. Fun fact, spatchcocking a chicken and dismembering a human involve the same 6 essential steps. Not sure I'm down for that. A little intense, but I think I finally have a plan for Benji. Oh, Joe, it's a maybe. A maybe? I'm a maybe? And you're still screwing other guys? Beck! How did I miss this? How did I read this so completely wrong? Look, if you want to bone Benji out of your system, more power to you. I just want to make sure that you're respecting yourself. Look, I'm just saying. Are you being your most amazing self right now? I mean, this is my process. It's like a Benji exorcism. I'm just exploring my options in the city of 8 million people. It's only reasonable, right? Yeah. Yeah. I like your tattoo. I don't have a tattoo. I'm not a maybe. I'm the one. You're in no mood to write. And you need a new bed. So hey, maybe your enthusiastic but ultimately empty encounter with that Warby Parker wearing mixologist could work to our advantage. I've got time to kill while Paco not shouting. You read my mind. But I have to play this perfectly, and in order to do that, I gotta break out the big gun. Mr. Mooney's Buick Skylark. He bound down the stairs in those tight, not too tight jeans. You're in flip-flops, and your toenails sparkle, and your hair's in a bun, and hey, at least you don't have any hippies, so there's that. Idea how much I need a new bed.
ask you something? Anything. Promise to tell the truth? Scout's honor. Do you think I'm unremarkable? Unremarkable people don't worry about being unremarkable. Right now. Hello? Hey Joe, it's Ethan. Ethan from the bookstore? Yeah, I know where you are, Ethan. Right. Thing is, the power's out. The electrician says he thinks the system is overloaded, but he can't get to the fuse box because... It's in the basement with a dead body. Which is locked. He thinks he can pop the lock, but I just wanted to, you know... No. Just tell the electrician to go home. Well, I'll call him later. You lock up and go home. I'll deal with it when I get back. Right? Okay. Everything okay? That's fine. It's fine. It's just a little problem at the shop. I should get you home. I was afraid this might happen. 6 humidifiers and an AC unit from the late 70s cranked to its lowest setting, even in death. Benji is a colossal pain in my ass. Do you happen to read Chinese? Or own a mallet? The books are... Pro tip of the day. Screen your calls when you're trying to burn a body. Because it turns out things slip out that you didn't actually want to say. Of course. But you're sending some mixed messages, right? What is that supposed to be? I'm trying to do what you want, but I can't tell what that is. Like, build you a bed, be with you on the bed, drop you on the block, because your friend is asking and not very close. Seriously, Joe, shut up. I'm sorry. I have to go. Hey, how's it going? Good. That's one hell of a bonfire. Yeah. What can I say? I went a little crazy. You're welcome to join if you like. Please say no. Oh, that would be great. But we need to get back to the car before it gets any darker. Good luck. Yeah, have a good one. You too. I believe in love at first sight. I had it with you, Beck. And maybe, just maybe, I destroyed it. Just as fast, in the space of a single phone call. Was all this for nothing? Me, Beck? I'll show you exactly who I am. Paper, cloth, leather, paste, it's all vulnerable. All sensitive to light, humidity, temperature. That's why they need to be in here. To protect them. I can take you to my apartment. Anytime you want. I want you to meet my friends, I do. This right here is the most important place in the world to me. As weird as it sounds, these books are more alive, more worthy than most people I know.
o'clock. You here yet? Because tonight I show you. Yes, sånn folkens, da har jeg ferdig sett You. Litt sykt slutt, men ja. Nå har jeg akkurat fått spist mac and cheese og så sett You, veldig bra serie. Og nå bare slapper jeg av her nå. Og det det jeg tenkte å egentlig gjøre resten av dagen. Det er ikke noe jobb, det er som sagt. Jeg har høstferie, og det er alltid digg. Men det jeg skal gjøre nå da, er å tenke å game litt. Hei, hallo. Dette outfiten nå, for i dag, forresten. Hva synes dere? Synes det kult? Det jeg ser nå, det å cable litt fotballmanager. PC-spill. Jeg Juventus. Og der jo Cristiano Ronaldo. Skåret 21 mål for meg. Veldig sykt. Og så er dette laget mitt da, Juventus. Og ubeseiret. Null juks. Det er imponerende. Se her da. Se på den... Og så er dette taktikken min, det jeg bruker å få på fotballmanager. Veldig sykt, sykt bra taktikk. Psycho-god. Så ja, dette det jeg skal gjøre nå resten av dagen. Så kommer jeg sikkert til å se litt mer på TV der. Så det det jeg skal gjøre nå. Håper du alle her har det fint. Og håper du har sett serien New da. Håper du har sett den. Ellers så, ja, snakkes vi i løpet av dagen, ok? Det ser greit ut. Ha en fin dag videre ellers, og håper alle har det bra. Ok, folkens, hei. Da klokken 15.38. Fått slapp av litt og gamet fotballmanager. Det begynte å bli dårligere og dårligere, så... Ja, det er ikke noe gøy. Men, nå må ta vi blant. Nå tenkte jeg å game litt PlayStation PS4. Tenkte å game Spider-Man. Så nå skal vi bare forflytte oss dit. Så ja, det går kjapt. Yes, folks, da tenkte jeg å si dagen min ferdig. Klokka nå 16.41. Og jeg føler det greit å gjøre ferdig vloggen og redigere litt nå. Fordi da kan jeg legge ut vloggen sånn 7-8 timer, og det greit, egentlig. Så det det. Jeg håper du likte denne vloggen. I så fall gjerne lik, gjerne del, gjerne følg. Hva skal du i høstferien? Skal du noe spesielt? Gjerne lik, gjerne del. Som sagt, gjerne følg, og så snakkes vi mer i morgen. Nå skal jeg slappe av resten av dagen, se på film eller serie, så da vet dere det. Ja, ellers ønsker jeg alle som en strålende uke, så snakkes vi kanskje i morgen. Men stort sett onsdag. Ok, er det greit? Ha det bra!